Jo flere vi sammen, jo sammen, jo sammen. Jo flere vi sammen, jo gladere vi. Ja, jeg sitter her og lærer han en boatse om hvordan vi sammen kan gjøre ting bedre. Og det derfor vi i Studentlekene trenger deg som frivillig. Har du lyst til å hjelpe til eller bidra på et eller annet område? Ja, da det der vi trenger. Ses. Hei, hei!